Foreldrekontroll og sperrefunksjoner hjelper deg med å administrere hvordan du vil at andre skal bruke datamaskinen. Funksjonen lar deg sette bestemte tidsfrister på barnas bruk av datamaskinen, samt å hindre dine barn fra å spille spill du ikke vil de skal spille. For å sette opp sperrefunksjoner må du selv være administrator på maskinen. Klikk på startmenyen. Gå til kontrollpanel. Klikk på brukerkontor og familiesikkerhet. Velg konfigurer sperrefunksjoner for alle brukere. Klikk for å opprette ny brukerkonto. Velg et navn på brukeren. Klikk opprett konto. Klikk på den nye brukeren. Klikk på for å aktivere sperrefunksjonen. Nå kan du sette tids- og spillbegrensninger for denne brukeren. For flere tips og triks, besøk Telenors YouTube-kanal.